Det har vært så mye vekke fra familie og venner. Jeg føler jeg har mye å ta igjen. Altså, nå er jeg tre barn som... Selvfølgelig er vanskelig med kontakten, fordi jobben gjør at jeg reiser mye. Når den dagen kommer at jeg flytter hjem, da, så har jeg masse å ta igjen det på. Og det håper jeg er godt nok. Det er klart, som far så... Jeg har lyst til å være for barnet, men så lenge du vet de har det bra der de er, og når du ser dem, sånn som Else ser det når hun kommer på skoleferiene eller på Skype, og de minste på Skype eller FaceTime, og du ser gleden, og de løper og skal vise alle leikene sine og leksene sine, og når de bader og sånne ting, da får jeg likevel den der nærhetsfølelsen som gjør at jeg kan slappe av.